Hei, hei. Det er meg igjen her, ute med en ny vlogg. I dag så er jeg her i Gudvangen. Et utrolig fint område på Vestlandet i Norge, som også står på UNESCO sin verdensarveliste. Og som du sikkert også ser, så er jeg ombord i en båt. Jeg har fått en ny jobb. Jeg har ikke sluttet i min andre jobb, men jeg har tatt på meg en liten ekstra jobb. Det vil si, jeg har fått en jobb til. Jeg er bare her for å ta litt ekstra vakter, for å tjene litt ekstra penger når det passer seg. Så nå så har jeg akkurat parkert båten for dagen, og planen nå er å gå bort langs den veien der og fortsette videre bortover der til jeg kommer til et sted som heter Bakka. Og der skal jeg treffe noen kollegaer av meg, og så skal vi ta litt badstue. Vi skal ha en tur i en fjordsauna for å slappe av litt etter en lang arbeidsdag. Men før jeg går ut til Bakka, så må jeg ha litt energi i kroppen. For det er drøyt 5 kilometer å gå. Så nå er jeg en tur i kiosken ombord, for å se litt hva som går an å stjele med seg i farten. De der så gode ut. Her har vi nok energi til å gå i 5 kilometer. En svensk sjokoladebolle. De er sinnssykt gode. Det her heter sjokoladebolle. Det har aldri hatt et annet navn, jeg lover. Svenskene har aldri hatt et annet navn for det her. And I'll have one of those. Oh, yes. By the way, what do you call those? We call them no. We call them wienerbröd. Veien ut til Bakka går langs stupbratte fjell. Det er cirka 5 kilometer å spasere fra kaien i Gudvangen. Veien er veldig rasutsatt, og den er ofte stengt på grunn av steinras. Derfor har man sprengt en tunnel forbi det mest utsatte partiet. Men tunnelen er ikke lov å gå gjennom. Derfor er jeg nødt til å følge gamleveien, som går på utsiden av tunnelen. Og dersom man blir tørst på turen ut til Bakka, så er det mange plasser underveis hvor man kan ta seg litt vann. Fjellene er stupbratte her, så det er mange fosser som renner ned fra nesten overalt. Så på den turen her så er det helt unødvendig å ta med separat vannflaske. Jeg er den eneste som har valgt å spasere ut. Mine kollegaer bestemte seg for å kjøre bil. Jeg forstår det godt. De har tross alt løpt rundt på båten i hele dag. Jeg derimot har bare sittet i ro i stolen min og kost meg med utsikten. Så for meg så er det litt mer fristende å spasere ut og strekke på beina etter å ha sittet i ro i hele dag. Men for mine kollegaer som jobber på dekk og håndterer passasjerer, kunder, er litt serviceinnstilte, det er klart at de er litt slitne. Og det er klart at de kanskje ikke orker å gå noe mer. Det er litt skummelt å gå her, for veien er utrolig rasutsatt. Flere av de steinene her har rast ganske nylig. Veien her den er trygg, men det er viktig å ta forhåndsregler. Dersom det har regnet veldig mye dagen før, så skal man nok tenke seg om 2 ganger før man går her. Slik er det veldig mange steder i utkant-Norge. Jeg kan jo si at de steinene som ligger her,
De lå her ikke i går. Det vet jeg fordi jeg var her nemlig i går også. Jeg har gått kveldstur ut hit nesten hver kveld siste uken. Så det er jo litt gøy å tenke på. De steinene her har falt ganske nylig. Jeg vet ikke hvor mye den steinen der veier. Den er i hvert fall stor nok til at om jeg får den i hodet, så får jeg nok fryktelig vondt. Det er jeg ganske sikker på. Her også har det rast fryktelig mye stein. Fjellet går jo rett opp. Men sånn er det rett og slett bare her i Norge. I hvert fall her på Vestlandet. Fjellene er kjempehøye, stupbratte, og stein raser ned. Det er faktisk noe som er helt normalt her. Det er ingenting vi tenker spesielt mye på. Den naturen her er vill og utrolig vakker. Men den kan også være brutal og nådeløs. Det er helt utrolig å se på. Men man skal selvfølgelig ha respekt for naturen og kreftene som den kan vise. Nå har vi kommet oss på andre siden av tunnelen. Denne tunnelen er ikke lov til å gå gjennom, så det er derfor jeg kom herifra, fra den veien der, som går på utsiden av tunnelen. Og nå skal jeg gå langs hovedveien helt til Bakka. Hovedvei og hovedvei. I mange land så skulle vel den veien her knapt vært stort nok til å være et fortau. Men her i Norge så er altså dette en hovedvei. Her kjører det biler i begge retninger. Svære bobiler til og med. Lastebiler også. Derfor så er det slike møteplasser på strategiske steder underveis. Slik at dersom to biler møtes, så kan en av de rygge. Og det kan jo skape noen artige situasjoner. Hvem er det egentlig som skal rygge? Skal du rygge, eller? Jeg? Nei, ikke tale om. Å ja, så gitt, du tar den tonen. Hørte nettopp at det smalt bak meg her. Det betyr at det raste ned noe stein på veien som jeg akkurat kom ifra. Sånn er det. Helt normalt. Og der har vi en utrolig fin båt som er på vei inn fjorden. Den går i fast rute mellom Gudvangen og Kaupanger på sommeren. Det er en turistrute. Man kan kjøre dit på like lang tid som ferga tar. Men det er mange som synes det er mer idyllisk å ta en gammel ferge gjennom fjorden. Så den har nok hatt siste tur for dagen, og skal til Gudvangen for å legge opp for kvelden. Bak meg, her oppe, så har vi det fjellet som heter Bakkanosi. Det er litt, litt teit vinkel herifra. Men det er kanskje det mest fotogene fjellet i hele Nærøyfjorden her. Det ser mye mer spektakulært ut fra fjorden når man kommer med båt. Men ingenting slår utsikten fra toppen. Spesielt i kombinasjon med å fly ned igjen med en vinge. Og jeg kommer definitivt til å lage en vlogg en gang hvor jeg går på Bakkanosi og flyr ned igjen. Det kommer jeg definitivt til å gjøre. Da er vi nesten fremme.
Må bare komme oss ned bakken her, og rundt svingen der, så er vi i bakka. Men før vi kommer så langt, så må vi få tillatelse til å passere av, hva skal vi kalle han da, vokteren til bakka. Hei, hei. Jeg lurte på om jeg kan få lov til å passere. Jeg skal til bakka og ta litt sauna. Så hvis det er greit for deg, så går jeg gjerne forbi. Er det ok? Ser ut som jeg har din tillatelse. Har jeg tillatelse til å gå forbi? Jeg tar det som et ja. Tusen hjertelig takk skal du ha. Det var snilt av deg. Og her har du dine 2 trofaste kuer. Det er veldig fint at du passer på her. Slik at bakka er trygt for inntrengere. Ha det bra. Vi ses når jeg skal hjem igjen. Den oksen der har pondus, som man sier på norsk. Pondus, det betyr egentlig at man har litt stor mage. Men når vi bruker uttrykket «han har pondus», så betyr det at han har litt naturlig autoritet. Han er litt sjef, uten at han nødvendigvis prøver å være det, eller har noe å bevise. Så når man kommer til bakka, og man møter oksen, da oppfører man seg. Man finner ikke på noe faenskap da. Her i bakka så er det oksen som er sjef. Han er også sjef over bakka nå si. Og bygda bakka, som vi ser der. Her har vi en artig turistfelle. Eller, turistfelle er et stygt ord. Men den der er elektrisk. Det er derfor vi hører at den smeller litt. Og det er selvfølgelig for at oksen og kuene ikke skal gå inn i bygda. De er litt dårlig merket. L-felås. Det er det eneste som avslører at her er en elektrisk mekanisme for å holde kuene ute. Så hvis jeg trør på den, så får jeg støt. Derfor så må vi bruke grinda for å komme oss forbi. Og jeg bruker selvfølgelig ordet turistfelle om den der, fordi det er nok av turister som naturligvis ikke forstår en beskjed på nynorsk. Så de tråkker på den platen, og så får de støt. Og så blir de veldig sjokkert. Pun intended. Den plassen her er helt nydelig. Det er ikke veldig mye her da. Der har vi en veldig liten kirke. Der er skilt til saunaen som jeg skal i. Og der nede er det litt parkering for bobiler. Det er mye turister som kommer hit. Men utover det så er det omtrent ingenting her. Så dersom man skal feriere her, så er det en fordel å ha med seg alt man trenger. For her er ingen butikker. Det går ikke an å handle noe her. Foruten litt sjokolade og snacks i kiosken der. Her er saunaen som jeg har booket. Og se på den utsikten da. Det er lite som slår den utsikten der. Kollegaene mine dukket også opp til slutt. De som hadde valgt å kjøre fremfor å spasere sammen med meg. Badstuen var allerede varmet opp når vi kom, så vi trengte bare å skifte i den trange garderoben, og så var alt klart. Denne badstuen ligger perfekt plassert rett ved fjorden. Det er ingen mulighet for å ta seg en dusj her. Bortsett fra fjorden da, selvsagt. Og fjorden er god å ha, så man kan ta seg et lite bad
imellom øktene. Etter litt over en time var vi ganske kokt, bokstavelig talt. Jeg valgte å sitte på med mine kollegaer tilbake til Gudvangen, fremfor å spasere. Så egentlig var det jo bare fint at de hadde valgt å kjøre ut. Vel tilbake i Gudvangen nærmet det seg middagstid. I dag gikk jeg for takeaway fra bakeriet. Rett og slett fordi jeg ikke orket å lage noe selv, akkurat i dag. Selv om det er et bakeri, så har de også et lite utvalg av varme retter. De har blant annet en veldig god pizza. Nå skal jeg kose meg med pizzaen som jeg bestilte. Veldig norsk pizza med sopp og lokal geitost. Og jeg skal også ha meg en veldig lokal øl, laget av et veldig bra lokalt bryggeri. Og ved siden av maten så skal jeg kose meg med litt Brooklyn Nine-Nine på Netflix. Så med det så sier jeg tusen takk for at du har sett på dagens video, og så ses vi snart. Ha det bra!